Dag, og velkommen tilbake til en ny vlogg fra Kapp Verde! Første ordentlig reisevloggen. Altså, jeg har vært København og Stockholm da, men det er 2 år siden forrige sånn her varmere reise. Så det er veldig digg å være her. Vi kom jo i går, vi var på hotell i 6-tiden, men da begynte det å bli mørkt, og jeg var bare sulten og sliten og trøtt, og alle var bare sultne. Så jeg droppet opp vlogget i går, men nå skal jeg ta dere med. Klokka er 8:30 her, nå skal vi ned og spise. Hei dere, nå jeg på rommenturen igjen. Klokka har blitt litt over 11:30 på dagen. Vi lå på stranda, klokka 9:30 eller noe sånt, altså sykt tidlig ute. Det litt sånn, vet ikke hvor mye jeg skal vise dere, eller hvor mye som gøy for dere å se, for vi kommer sikkert til å gjøre det samme hver dag, ligge på stranda eller ved bassenget. Men jeg skal selvfølgelig vise dere antrekk og sånn på kvelden. Men nå jeg på rommetur fordi jeg og Maria skal podde. Vi skal prøve å liksom få til å podde herfra. Vi tenkte det var litt gøy, så hvis det litt dårlig lyd fra min side, i denne episoden, som har vært altså forrige uke når dere ser den her, så beklager jeg det, men vi synes det var veldig gøy på det herfra, så da blir det det. Så jeg bare venter på at Maria skal bli klar, så skal vi på det, og så skal jeg ned på stranden igjen, eller på sengen i dag, og det er så deilig her. Og sola tar så fort, klokka er ikke 12 engang, som sagt, jeg er allerede klar til å liksom på chille. Så deilig. Jeg får forresten også mikrofonen helt annet på tax-free i går, og plukket opp litt ting. Ikke annonse, men sponsa, så annonse-ish da. Jeg har sponset en del produkter som jeg plukket med meg, men det kan jeg vise dere senere. Nå skal jeg se om jeg gjør meg klart først. Hello! Nå tar jeg ut for å åpne, så kan jeg høre deg også. Nå er vi på da! Ja, det var gøy. Gøy setup. Nå er det en del timer senere. Jeg ligger på stranda. Eller ved bassenget, siden jeg podda med Maria. Spist lunsj og sånn, allerede klart å få chili, ja. Heldigvis smørt meg da, så det burde være greit. Men nå har det vært her og rydda, så jeg tenkte jeg kunne vise dere rommet. Jeg har fått så mye ting her da, så det får dere bare ignorere. Men, her kommer man inn. Og til høyre her da, skal jeg bare slå opp noe lys. Så er badet. Og her er da et stort speil. Det lyset er helt umulig å sminke seg, jeg prøvde i går kveld, men det er bare alt for blått. Badekar med da, henger bikini min til tørk, med da dører som du kan åpne ut der. Så er det sånn, masse oppvaring, jeg elsker det, masse hyller. Og så er det toalettet her med egen dør, og dusjen her med egen dør, takdusj og badedusj. Så sånn ser badet ut, og så ser dere jo litt av rommet der. Vi kan gå ut og se igjen. Her er det et helt speil som jeg kan bli flinkere til å vise kveldens antrekk i. Dette er bare sånn til og fra samme antrekket. Senga er stor, deilig dobbeltseng, sofa, her er bedt Fredrik om han gidder å rydde opp den kofferten, for det er jo litt digg å kunne sitte der. Et bord, det er kaos på, og her er TV og minibar inne der, men det er bare vann i den. Og så er det her balkongen, og da utsikten vår, som ikke er sånn super bra, men vi er jo ikke på rommet uansett, så det er det som ikke som jeg sier. Vi kommer ikke til å bruke det noe særlig, men det er rommet vårt. Nå tenkte jeg å hoppe i dusjen, klokka er snart 4:30. Vi har bord klokka 7 på en restaurant nede ved stranda. Så jeg tenkte at jeg skulle hoppe i dusjen, fikse håret, sminke meg litt. Og så kan jeg dele med dere hva jeg plukket på tax-free etterpå. Men først, dusje. Ok, da har jeg dusjet og ordnet håret og sminket meg en del. Men jeg tenkte jeg skulle vise dere hva jeg hadde oppi her. Og teste noe av det med dere, men jeg kan vise dere hva jeg plukket opp. Dette er ting jeg elsker å plukke opp flyplassen. Biotherm sin body lotion og Biotherm sin deodorant. Det er min absolutte favorittdeodorant. Altså, den er så god. Dette to tingene har jeg kjøpt på flyplassen så lenge jeg kan huske, siden jeg var liten typ. Influenset av mamma. Og så har jeg plukket opp solprodukter, eller hva heter det? Solfaktor. Jeg hadde lyst til å teste Camilla Peel sin skin, nei, sønn Camilla Peel. Dette er solfaktor 15 Clear Protection Spray. Som dere kan se her, så kan jeg ikke bruke den helt enda. Den tester jeg litt utover i uka, tenkte jeg. Og så har jeg plukket opp hennes lip balm i SPF 30. Så den skal i veska fra i morgen, for den glemte jeg å ta med den i dag. Men jeg gleder meg til å teste de solproduktene hennes. Og så, det her kjøpte jeg meg faktisk selv, det andre har jeg fått. Plukket opp de her to, for jeg var tom for sånne travel sizes.
Sprekene sin hydrating shampoo og conditioner. Kjøpte to shampooer, for jeg bruker alltid mye mer shampoo. Og så har jeg plukket opp litt make-up. Og jeg tenker, altså se på den her. Dette er Dior sin Forever Natural Bronze i fargen 03. Altså se på den her packagingen. Altså, wow. Den er så fin. Jeg har faktisk allerede testet den, jeg brukte den i går. For jeg hadde jo ikke med noen annen bronzer, for jeg visste at jeg skulle ha den her. Den er bare så naturlig og fin. Og så har jeg plukket opp Estée Lauder sin Bronze Goddess Highlighting Powder Gelé. Jeg ser det stemt på konsistensen på den her. Men jeg har så lyst til å teste den Bronze Goddess parfyma. Det tror jeg må få gjort i sommeren. Den var utsolgt nå. Skal vi se. Wow, og så se på den her. Wow, ok. Prøver med den her. Wow. Den var fin. Fin farge. Dette er farge 01 Heatwave. Å, den lukta godt. Litt mer. Og så har jeg plukket opp mascara fra Lancôme. Lancôme sin Idol mascara. Den der, for den har jeg også hatt lyst til å teste lenge. Nå må jeg ha feil. Vi tester på et øye. Den likte jeg. Den var skikkelig fin. Ok, den likte jeg skikkelig godt. Altså, det høres som noen dusjer over oss. Det er sikkert det noen gjør. Og så plukket jeg opp Beauty Camilla Peel Lip Gloss. Jeg har lyst til å teste de her en stund i fargen Nude Lip. Fin og ikke så mye farge, tror jeg. Nå må se et feil. Er det litt seig? Ikke så mye farge, men absolutt veldig fin og føles veldig fin på. En som har pakket var litt seig, jeg vet ikke hvorfor det. Er det meg? Og det siste jeg plukket opp er Urban Decay sin All Nighter Long Lasting Makeup Setting Spray. Rett og slett fordi det er en favoritt, og jeg er helt tom for den her. Den er så god. Hva får den i gang? Elsker den settingen fra meg. Det ble jeg plukket på tax-free. Nå skal jeg gå og skifte. Ok, da har jeg fått med kveldens antrekk. Det er denne kjolen fra Another Stories. Jeg tror den er fra... Jeg kjøpte den sommeren, ikke nå som var, men sommeren i forfjor ble det vel da. Jeg synes den er så søt. Jeg skal ha med noe. Hva er det du driver med? Skalla du i lampa? Jeg skal ha en jakke over, og så blir det litt kaldere på kvelden. Og så har jeg denne veska fra Sara. Og de her espadrillesene fra Bianco, som jeg elsker. Så det blir kveldens antrekk. Nå skal jeg gå og ta litt bilder og ta noen drikke. Oi, altså håret detter ut med en gang. Hva er det som skjer? Ja, ja, det er i hvert fall litt livet da. Med litt håret. Boyband. Boyband. Klokka er, hva er klokka egentlig? 10:30? Eller noe sånt? Nei, 10:10 er klokka. Jeg hadde egentlig tenkt å være med på trening til morgen, men jeg glemte kamera. Men nå har vi vært på trening, spist frokost, dusjet og smørt med solkrem, fått med bikini. Nå skal vi ut ved bassenget igjen. Vi ser om vi ligger og spiser den etter hvert, men det var litt overskjøy i dag. Så nå skal vi komme oss ned på. I dag har jeg ikke vlogget mye. I'm sorry.
Nå er det kveld, som dere kanskje skjønte ut fra make-up og kjole på. Klokka er snart 6. Vi skal ut, vi skal bort til Santa Maria, altså byen, for å spise middag hver kveld. Så det er jeg spent på. Men jeg har fått med denne kjolen, jeg kan vise det litt bedre ute. Vi har bare ligget på ved bassenget en dag, det har blåst helt sjukt i dag, så vi har badet i... Hvor høy var bølgene? Sjukt høy i hvert fall. Så jeg er litt sliten, kjenner jeg, for å hoppe rundt etter bølgene. Men... Det er ingen der. Men nå er det, jeg må si mandag. Hvorfor det? Det er fredag. Og nå er jeg på treningen. Det er litt oppskjed. Så jeg bestemmer meg for å trene i dag også. For det er litt kjedelig å trene i dag når det ikke er oppskjed på morgenen. Men ja, det er litt sånn skjer min for det. Altså. Men nå skal jeg løpe intervaller. Og i dag har det vært overskyet hele dagen. Altså det var bittelitt sol til morgendag. Men det har vært overskyet hele dagen. Det ble sol nå i det vi kom opp på rommet. Vi gikk kanskje opp som kvart over tre. Da kan du ikke ligge veldig mye. Jeg hadde med Mac'en jeg hadde jobbet liksom. Fordi det var overskyet. Men det har vært greit. Jeg har fått litt sånn utslett på brystet. Eller sånn soleksem heter det vel. Kan få det litt. Så det var kanskje greit å ikke ha så mye sol i dag. Men klokka er nå 4:30 typ. Sola kom igjen som sagt. Det er det vi kom opp her. Nå har jeg nettopp fønnet håret med Dyson, og så bare gått gjennom det med liksom de her. Bare for å få litt volym, for det detter så fort ut uansett når jeg på en måte er ute i den varme som er her. Så det er ikke nytt som bruker alt for mye tid, men jeg vil ikke ha det helt flatt heller. Så det er en genial måte å gjøre det på. Jeg tror det tok meg føning og da den lille stylingen der tok meg 10 minutter. Så nå tenkte jeg å sminke meg. Vi skal ikke spise til 7, men jeg håper det blåser helt sykt på den øya her, i hvert fall der vi bor på denne siden øya, og det visste vi jo, for det er sånn kite og surfested på en måte. Det er helt vilt liksom, de siste dagene har vært helt sykt, men visst nok, hvis du går liksom rundt hjørnet på stranda fra her hvor vi bor, så skal det visst nok være bedre. Så jeg håper at jeg kanskje kan få med Fredrik litt borte på stranda hvor det kanskje blir litt bedre med vind, for å ha tatt noen bilder med kamera, fordi jeg har bare tatt mobilbilder her nede, og jeg synes at det er veldig gøy å ta bilder. Så jeg har litt lyst til å ta noen ordentlige kamerabilder nå, fordi jeg tar tid før sola går ned, for den går ikke ned før 5:45 eller noe sånt. Og jeg skal nå bare sminke meg. Jeg skal ikke vise dere noen make-up tutorial nå, men jeg kan vise dere noen av produktene jeg bruker. Og første dagen så klarte jeg å ikke smøre meg så godt opp i panna her, så jeg har farge her. Av alle steder. Den først. Det er den eneste primer jeg har med meg. Den er helt nydelig. Og nå, It Cosmetics sin CC Cream, fordi den har solfaktor 50. Dekker akkurat så fast jeg vil. Begynner nå å fase bedre fargen igjen. Og er bare fantastisk. Så den kjører vi nå. Veldig enkel og rask feriesminke.
bare brukt bittelitt gelé på bryna, litt mascara, brukt bare en sånn helt basic farge på øyelokka. Så veldig lite makeup, men jeg har veldig lyst til å, eller lite makeup, jeg vet ikke, veldig mye mindre enn jeg har brukt på andre, veldig mye lettere. Jeg har veldig lyst til å teste den her fra L'Oreal, som i fargen 303 Rose Tender. Ja. Fordi jeg synes den var så fin, men jeg føler at den var helt sånn vinter hjemme appropriate, men her nede kan det funke. Aha. Ja, rosa. Det definitivt en sommer leppstift for meg. Den fin, da. Sånn. Nå skal jeg ta ut det spennende håret. Nå skal jeg hente først. Og så skal jeg finne meg et antrekk, eller et antrekk heter det ikke. Jeg skal finne hvilken av kjolene jeg skal ha med. For jeg har bare med meg kjoler. Veldig enkelt og greit meg på ferie. Jeg kan forresten vise deg garderoben min. Jeg har jo med meg en shorts, tror jeg. Det er jo helt klart, fordi jeg bruker det på stranda. Men jeg har med tre shorts, tror jeg. Og så har jeg med kjoler og et par skjørt. Så that's it. Det er veldig gode, store garderobeskap her. Fredrik har ikke ryddet ut av sitt, men jeg har jo så klart ryddet ut av mitt. Det var Lisa. Så jeg har med denne kjolen som dere så her om dagen. Denne som jeg hadde med i går. Jeg har med denne kortere hvite, som jeg nok tror blir en strandkjole. Jeg har med denne gule, som jeg prøver å spare til litt ordentlig brun. Jeg har med denne rutete. Jeg har med denne som jeg ikke har brukt enda. Den brukte jeg første kvelden, men jeg kan godt hende jeg bruker den en gang til. Og så har jeg denne som trenger en steam, for å si det sånn. Så her ligger det, der oppe har jeg reisetøyet mitt. Men det her er da kjolene mine. Og så har jeg med meg, nå er det litt kaos her. Jeg har med de her som eneste flate, de fra Zara. Jeg har med de her fra H&M, spørs om jeg får brukt de med sånn her. Jeg har med de som jeg elsker fra Bianco. De her fra By Far, og de her fra Castanier. Og joggesko. Og den pysjen her. Det er en ting som skal sies, det er ikke noen morgenkopper på rommet her. Og det er 50-stjerners hotell. Da skulle man kanskje få hente morgenkopper, eller? Jeg får hente hvertfall det. Men nå skal jeg få på meg en av de kjolene der. Jeg vet ikke helt hvilken enda. Vurderer om jeg skal filme en TikTok av hva jeg tar på meg. Kanskje. Kanskje det er i morgen. Nå begynte jeg å skape meg. Altså, noen ganger så er jeg så ubesluttsom. Det er helt vilt. Sånn. Da har jeg fått med kjole, og det ble den her. Jeg kan klare å vise dere, det er så mørkt her borte. Den her kjolen fra H&M, som jeg kjøpte her på for kanskje 3 år siden. Den er så fin, skal jeg vise dere. Jeg tror den er fra H&M Trend, og jeg kjøpte den kanskje på 3 år siden, som sagt, på salg. Jeg hadde med meg til Capri når vi var der, eller til Italia, når vi gifte oss for snart 3 år siden. Jeg synes den er så fin, altså den faller så fint. Og så har jeg de her skoene fra Bianco, som jeg elsker. Solbrille på hodet, fordi det er sol litt til. Og så tar jeg bare Loewe. Der. Er det rotet der? Loewe stråveska mi, for da får jeg kameraet mitt oppi. Så da skal jeg ta med olajakka, fordi det blir litt kaldt ut i kvelden her nede. Eller, det blir typ 20 grader. Men det er litt kaldt i forhold til hva man blir vant til på en dag til deg. Men ja, ta med den.
Nei, jeg skulle lade kamera! Fader! Ok, god morgen. Det søndag. Jeg vlogget ikke sånn kjempe mye i går. I hvert fall ikke etter at vi var på stranda. Men nå det en ny dag. Det overskyet, og det melder faktisk muligens litt regn. Så vi skal på eventyr. Utforske stranda litt. Så nå får vi, nei, stranda. Øya. Så nå får vi håpe at vi får leie en bil. Jeg skal se om jeg har strøm på det andre batteriet. Hopp på den, eller hva? Skal jeg hoppe foran? Ja. Ok. Skal jeg gå der? Hvorfor det, liksom? Hæ? Jeg vet ikke, det er noen steiner som står opp da. Nå har vi vært på en liten oppvarmsferd. Vi har vært i Salpinen, bare jeg bare. Og så har vi vært så på hai, eller du så på hai. Ja, sitronhai. Og nå prøvde jeg å spise lunsj, dette er borte. Men de hadde bare buffet, så det var vi ikke så keen på. Så nå går vi tilbake igjen til en restaurant på hotellet. Er det dere krangler noen for å være? Jesus støvler! Det er jo sandaler i hvert fall. Eller sandaler. Ok, nå er jeg på bilen, for jeg glemte kamera. Men nå har vi trent, badet, alt det her fikk jeg ikke filmet, for jeg glemte mobilen som sagt, med en kamera. Og nå jeg på vei til spa, så jeg skal ha massasje i 50 minutter. Så digg! Etter trening og bading, men jeg vet ikke om det blir. Sånn, da har jeg hatt massasje. Det var sykt digg forresten. Og så har jeg dusjet og ordnet meg, sminket meg, og håret, og nå har vi tatt litt bilder før sola går ned, for den går ned typ nå. Og nå begynner det å bli blå himmel, så da blir det fint vei i morgen. Eller siste hele dagen er det. Nå skal vi gå og ta oss litt å drikke før vi skal spise om en time. Og samme sted som vi spiser lunsj, faktisk. Og jeg har hatt meg denne kjolen. Kanskje du kan filme antrekket mitt? Influencers in the wild. Hva gjør du? Henriette. Du så meg. Du så oss. Ja. Du har ikke... Ok, antrekk. Du filmer. Ja. Jeg har veska mi fra Løve, som jeg bruker hver dag. Med det. Han har ordaket, som jeg har hatt med hver dag. Kjole fra H&M og sko fra deg. Nå går vi til nå å drikke. God formiddag. Nå skal vi på stranda. Nei, vi skal til bassenget. Og i dag er det... Knall, blå himmel, og nesten ikke noe vind, så i dag blir det varmt. Så blir det mye bading, men klokka er bare rett over 9, og vi er tidlig på stranda for i dag. Laderen min er så skikkelig god. Laderen min er så... Men hvorfor tok du ikke med sånn... Nei, jeg trenger. Nå er vi klar for middag snart igjen. Etter en full dag i sola. Jeg er litt rød i dag. Men det er sitt full dag, så det går dit. Nå er det rødt lys her oppe. Det er ekstra rødt. Jeg er ikke så rød, altså. Men klokka er 6:30, og vi skal straks gå til byen. Jeg håper på hummer i dag. Jeg også. Dere. Det
blir den siste avslutningen, eller siste ordet mine i denne vloggen. Jeg har helt glemt å vlogge siden i går kveld egentlig, siden vi spiste middag, men nå er klokka 3, og i dag har vi egentlig bare slappet av på solsenga. Det var ganske overskjed i dag, så det har vært litt kjedelig siste dag, men nå skal vi straks dra. Så med det så vil jeg bare si takk for at dere så denne vloggen. Om dere har noen spørsmål om Kaverde, så skriv den gjerne under, eller send meg en melding på Instagram. Så passer dere i neste video. Ha det!